er du sikker på mobilen. De fleste bruker mobiltelefoner og nettbrett i forbindelse med sitt arbeide i kommunen. Data på mobile enheter skal beskyttes, så uvedkommende ikke kan få tilgang. Derfor er det veldig viktig å kjenne retningslinjene for mobilsikkerhet. Gjør du? Husk at taushetsbelagte personopplysninger aldri skal oppbevares på mobile enheter, som for eksempel en smarttelefon eller et nettbrett. Den mobile sikkerhet er ditt ansvar. Så her er fem regler du like godt kan lære utenat. Din mobile enhet er personlig, og skal derfor aldri deles med andre. Lås skjermen på din mobile enhet når du forlater den. Du skal sikre mobilen med SIM-kode og skjermlås PIN-kode, så den ikke kan misbrukes hvis den kommer i feil hender. Når du er i det offentlige rom, skal du ha din mobile enhet under oppsyn. Og så må du også passe på at fremmede ikke kan se hva du leser og skriver. Rydd opp på din mobile enhet. Du skal hele tiden passe på at det ikke ligger dokumenter med taushetsbelagte opplysninger eller lignende data lagret lokalt på din telefon eller nettbrett. Mange kommuner har sikkerhetsløsning til mobile enheter. Det er et slags elektronisk skjold som kan beskytte data og gi deg sikker tilgang til e-post, kalender, kontakter og eventuelt til intranett og selvbetjeningsløsninger. Det er et krav fra kommunen at alle mobile enheter som synkroniseres med e-post skal være sikret. Skulle din mobile enhet bli mistet eller stjålet, må du straks kontakte brukerstøtte på IT-avdelingen. Så sørger de for å slette alle kommunens data på din mobile enhet. Fikk du med deg alt? Hvis ikke, kan du jo bare se filmen en gang til. Du kan finne mer informasjon om mobilsikkerhet på kommunens intranett eller på intranett.